Kurt Asle Arvesen imponerer stort og blir norgesmester i landevei i Sandnes. Han rykker 5 kilometer fra mål, ingen følger, og det holder helt inn. Vi la Britte, vi hadde et underrende taktikkmøte i går kveld i neste sykkelklubb. Det vi ikke den største klubben, men vi brinner for sporten, og vi glade til hverandre, og da gir vi 100%. Og guttene i dag, det ga bare frysninger oppover armene når de så dem lå fremme og offret seg fullstendig for meg. Ja.